Velkommen til stipendutstillingen ved Telemark Kunstsenter og lanseringen av stipend fra delegerte tildelinger fra Bildkunstnernes hjelpefond. Stipendet på 20 000 kroner og ett av fem stipend fra BKH i år. Stipendet går til Hilde Irén Dølheim for verket Samleren fra 2021. Verket en bærbar skulptur, et objekt i sølv, kobber, naturmaterialer og tre. Årets stipendkomité består av kunsthåndverker Maria Manuela Rodriguez, billedkunstnerne Siri Austen og Are Mokkelbost. Her deres begrunnelse. I verkets spenningsfelt mellom teknikk, konsept og form revitaliseres de enkelte bestanddelenes betydning og materialenes verdi. Det intime formatet trekker betrakteren inn i et underfundig univers, hvor frø, tørkede blomster og sølvarbeid blir deler av en større helhet. Brosjen som dekorativt smykke omfortolkes til et bærbart objekt som dekker en samlers behov for oppbevaring av funn. Brosjen som bærbart arkiv påvirkes av hvem og hvor den blir båret. Verket med sin utforskende tilnærming vekker refleksjoner man tar med seg videre. TKS gratulerer med stipendet.